Og hjertelig velkommen tilbake til en splitter ny video her på min kanal. Endelig er det tid for en ny video, og i dag blir en dømmende video. Dere vet at jeg hater folk som dømmer og sånne ting. Men i dag så tenkte jeg å roaste kjendiser faktisk. Det kan jo bli veldig spennende. Jeg gleder meg. Når jeg dømmer disse antrekkene som jeg skal gjøre, så må dere gjerne kommentere under om dere er uenige eller om dere er enige med meg. Så kan vi diskutere litt i kommentarfeltet hvis dere har lyst til det. Før vi går videre i denne videoen her, så hadde jeg satt så utrolig stor pris på om dere trykket på abonner-knappen under her. Husk at dere må trykke på bjella ved siden av abonner-knappen for å bli en del av VIP-skåden min her på YouTube. Da går dere aldri glipp av nye videoer, og det vil dere heller ikke gjøre. Så kan vi egentlig bare starte med denne videoen. Så, som dere vet, så var det akkurat en festival, eller det er ikke sikkert alle vet det her. Denne helgen som var, så var det Coachella, som er i California i USA, som er en festival da, som veldig mange kjendiser går på. Jeg har så lyst til å dra på den festivalen selv, og jeg synes det er så spennende med alle disse antrekkene som folk går med, og det er jo en skikkelig vibe, det her med Coachella. Derfor tenkte jeg å gå litt gjennom hva alle kjendisene hadde på seg på festivalen, og så får vi se om vi liker det eller ikke. Før jeg blar opp første bildet her, så må jeg bare si at her tar de det virkelig helt ut, altså. Her går de rundt i nesten ikke noe klær. Jeg synes jo det her er så sykt kult. Jeg elsker sånne her temagreier. Jeg elsker at folk liksom drar den virkelig helt ut. Vi kjører på med antrekk nummer 1, og dette her er James Charles. Han er en YouTuber, og han gikk da sånn her. Ja. Han gikk rundt... Vent da, er den rumpa ekte? I hvert fall, han går rundt i en hvit, I don't know what it is, G-streng body, og helt ærlig så synes jeg det her var så kult. Jeg hadde aldri tørt å gå sånn, men jeg skulle ønske jeg gjorde det, fordi det her synes jeg var skikkelig kult. Jeg lurer veldig på hvordan det her ser ut foran. For det her er jo en gutt. Neste så har vi også James Charles, men her er det en annen dag, for Coachella var jo 3 dager. Og det antrekket her synes jeg var sykt kult. Jeg kunne gått akkurat sånn her. Jeg elsker sånn tights og liksom svart og bare sånn helt sånn... This was flawless. Og så har vi Lele Pons, heter hun på Insta, og hun er også YouTuber, veldig morsom. Noe gult, og hun er liksom en sånn butterfly, I don't know. Jeg synes det var sykt kult, men jeg vet ikke helt om jeg liker det skjørtet hennes. Men jeg elsker liksom det her vingegreiene hun har på, og sminken hennes, flawless. I neste så har vi også Lele, så det her er en annen dag, og seriøst det her, I love this. Oh my god! Jeg vil ha den! Og så har vi bestevenninna til hun vi akkurat så på, Hanna Staking. Hun er også YouTuber og influencer. Det antrekket her synes jeg var litt mer sånn casual. Jeg elsker skoene og BH-en som er i sølv. Ansiktet hennes og håret, hun ser jo ut som seriøst en havfrue. So pretty! Men jeg liker ikke buksen. Jeg liker buksen, men kanskje ikke til akkurat det her. For jeg synes ikke lilla håret og den grønne buksen passer helt sammen. Alt i alt så synes jeg det ser ok ut. Jeg kunne gått sånn her liksom. Har vi Huhana igjen. Dette er en screenshot av en video, det er derfor det ser litt sånn rart ut. Kun, ja, da bare i trusa-ish, sånn som de fleste da gjør på Coachella. Så har hun liksom malt på sånne stjerner på rumpa, og det synes jeg var så kult. Og så har vi Liza Koshy. Hun er rå, elsker han. Men antrekket her, det er denim shorts og denim... Jeg synes det er dritkult, i hvert fall det bildet her. Men jeg synes at hun rocker det. Det er jo veldig populært for liksom all denim. Neste har vi Alyssa Violet. Tightsen elsker jeg, men hun går med hettegenser. Jeg synes at hun burde kanskje tatt av seg hettegenseren. I don't know. Jeg vet ikke om det var kaldt, om hun bare slangen på seg. Den tightsen og hettegenser passer ikke helt sammen, synes jeg. Chantel Jeffries. Og hun har på seg all yellow. Hun har på seg kun gult, og det synes jeg er veldig kult. Men jeg synes det var litt sånn enkelt. Så har vi Nikita Dragon. Digger outfitten på henne, skoene. Hvordan klarer hun å gå med det her på gresset?
sett på festival, det skjønner ikke jeg. Jeg elsker håret hennes faktisk, men jeg tror ikke jeg kunne klart å gå med den buksegreia. Hun klarer å få det til å se dritkult ut. Nikita igjen, bare en annen dag, og det her også er jo all denim, og veldig kult selvfølgelig. Jeg synes hun kanskje burde tatt av seg hatten. Der så har vi Eva. Hun går bare med en enkel tubetopp og en liten short som er litt sånn glittrette, ser det ut som. Og det her er noe jeg helt klart kunne ha på meg. Jeg elsker den shortsen faktisk. Og så har vi Gigi Hadid. For å være helt ærlig, så hun er jo supermodell og high fashion og alt det der, så jeg skjønner meg jo ikke på. Men jeg likte ikke det antrekket her. Det er et eller annet rart med buksa. Det er noen greier på den her som jeg ikke vet helt hva er for noe. Og jeg er ikke noe veldig glad i liksom sånn masse sånn forskjellige farger sånn. Det er ikke jeg noe glad i. Smykken hennes liker jeg heller ikke, men hun, dama her, hun er jo, åh, hun er så pen. Så hun kler jo det her. Hun ser jo bra ut i alt liksom. Ok, neste er Corinna. Altså, det her er uten tvil det fineste antrekket jeg har sett. Oh my god, det her var så fint. Altså hun ser som en seriøs gudinne liksom. Ok, neste har vi Trisha Paytas. Har på seg et skjørt og en topp. Og jeg synes ikke det her. Altså, Trisha, you can do better. Neste har vi Tammy Hembrow. Og hun går med en liten, bitte liten bikinitopp som så vidt dekker hennes godeste nippler. Det er lov det, det er greit det. Buksa og toppen er ikke helt lik farge. Det fungerer ikke når det er liksom ikke likt, hvis man skal prøve å gjøre det likt. Neste har vi Kylie Jenner. Jeg vet ikke helt om hun var på festivalen. Jeg elsker Kylie Jenner. Hun er liksom den personen jeg stalker mest. Men jeg liker ikke det antrekket her, sånn seriøst. De der handskene hun har på, det matcher jo ikke kjolen i det hele tatt. Det er jo helt forskjellig liksom. Hun ser jo fantastisk ut i alt hun tar på seg da. Men ja. Shay Mitchell. Hun har på seg svart et eller annet greier. Jeg synes hun ser råbra ut. Dette er noe jeg kunne gått med. Så dere har vi Emma Chamberlain. Og jeg skjønner ikke at hun bare er typ 17 år gammel. Hun har på seg en sånn fargende bukse, I don't know, og svart bikinitopp. Elsker bikinitoppen, litt sånn skinnaktig. Det synes jeg elsker det, jeg har på seg buksen også. Røde sommerliller, de var kule. Jeg er ikke helt fan av den buksa, men jeg synes liksom alt i alt hele antrekket var dritkult. Kendall og Hailey, de har på seg noe greier foran ansiktet. Det er vel det nye merket til Justin Bieber eller noe sånt. Kendall har på seg en sånn zebra-lignende greie, og det synes jeg faktisk var dritkult. Jeg elsker jo sånne set. Eller ser ut som har på seg en glittrende kjole, den var også dritfin. Neste har vi en crazy youtuber som jeg elsker å se på, fordi jeg føler meg så bra av å se på henne, fordi hun er så... She's a mess. Så da føler jeg meg bra. Tana Mongeau. Her har hun på seg... Ja, en stjerne-BH som dekker kun nippel, og truse og sko. Men jeg synes at hun faktisk rocker det antrekket her. Jeg kunne ikke gått sånn, tror jeg. Jeg håper hun tok med seg en jakke eller noe, for det kan jo bli litt kaldt på kvelden. Leanne Vi. Og hun har på seg en typ sånn gjennomsiktig, et gjennomsiktig sånn set med sånne sølvflammer og sånn. Jeg elsker jo som sagt sånne set. Jeg synes det så dritbra ut. Jeg vet ikke om jeg hadde kjøpt. Så har vi The Supermodel Winnie Harlow. Hun har på seg neon, som jeg tror da var temaet i år, siden alle gikk med neon til. Og jeg synes det skjørtet var dritkult. Jeg vil ha det skjørtet. Og BH-en, det matcher jo perfekt, og jeg synes det var dritkult. Jeg elsker det rosa håret. To trillinger, The Dahlen Twins. Er det de har på seg? De har ikke på seg noe kult. Dette var veldig casual. Det var litt kjedelig, synes jeg. Men gutta ser jo dritbra ut. Nicolette Gray. Og hun har på seg neon. Jeg synes at det ser helt ok ut. Litt sånn svart neon. I don't know. Men hun ser kul ut. Cardi B, som hadde konsert på Coachella, eller som opptrådde. Og hun har på seg, altså jeg digger håret henne. Blått og rosa med sånne sløyfegreier her. Det synes jeg var dritt kult. Genseren eller jakka, eller hva det er for noe, den er jeg ikke så stor fan av. Sekken, eller veska som hun holder. Chanel, love it. Skoene, fantastisk. Ok, neste har vi Jordan Woods, the ex-best friend of Kylie. Hun har på seg grønn og gul og blått, og de tre fargene synes jeg helt ærlig krasjer litt sammen. Hun ser jo kul ut da, men jeg kunne aldri gått med denne genseren, tror jeg. Billie Eilish, oh my god, jeg har lyst til å gifte meg med henne.
Kan alle dere tagge navnet mitt i det siste bildet jeg la ut på Instagram, sånn at hun legger merke til meg? Så gifter vi oss. Da skal jeg invitere alle dere i bryllup, jeg lover. Men ja, hun har på seg et sånn Louis Vuitton-set. Men jeg synes ikke det her var så fint. Men oh my god, jeg vil fortsatt gifte meg med henne. Ok, og så har vi Lele igjen, siste dagen. Og her har hun på seg, oh my god, ok, jeg elsker det her. Hun har på seg sånn typ gjennomsiktige greier, rosa sånn set. Ok, neste har vi en Instagram model, Alexis Ren. Hun ser ut som har på seg bare en helt vanlig stram kjole. Neonfarge i sånn slangeskinn-ish. Og jeg er helt ærlig ikke så stor fan av det her. Hun kan bedre, tror jeg. Neste har vi enda en modell, Emrata. Hun har på seg veldig, veldig casual. Og det ble litt kjedelig, synes jeg. Jeg elsker jo sånn leopardprint. Hvit bukse, røde sko, altså helt... Å nei, hun blander slangeskinn og den toppen. Og jeg synes ikke det er så fint å liksom matche dyr, sånn. Og det var siste. Så det var gøy. Jeg har aldri gjort sånne her videoer før, så jeg håper ikke dere... fiske meg nå. Som sagt da, så er det her bare mine meninger. Alle kan ikke like alt, og alle har forskjellige meninger. Jeg håper dere likte denne videoen her, og husk å kommentere i kommentarfeltet hvis du er enig eller ikke. Og husk også å gi meg en tommel opp på denne videoen her hvis du likte den, hvis du vil at jeg skal lage flere sånne her videoer for eksempel. Let me know. Husk også å abonnere på kanalen min. Trykke på bjella ved siden av abonner-knappen for å bli en del av VIP. Da blir jeg så glad. Og så ses vi i neste video. Husk å kommentere i kommentarfeltet hvis det er noen videoer du spesielt ønsker at jeg skal lage. Så skal jeg få til det. Og så prates vi i neste video. Ha det!